Er du kanskje litt sulten? Si ifra da! Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Det har vært en stund siden jeg har laget en video nå, og som dere ser så har jeg fått lille babyen min. Han heter Matteo og ble født 11.4.2021. Akkurat i dag faktisk, så er han 2 uker gammel, storgutten min. Og i dag så tenker jeg å fortelle dere fødselshistorien. Jeg har filmet bittelitt, så det kommer til å være en liten mini-vlog i videoen her. Den blir kanskje litt rotet fordi at jeg filmet ikke alt, for det var så mye som skjedde, og jeg var i så stor smerte at jeg filmet rett og slett ikke alt. Your girl was going through it, så ja, det ble bare bittelitt filmet, men det er bedre enn ingenting, I guess. Men jeg tenkte litt fordi at jeg husker egentlig ikke alt. Jeg tror jeg skal bare amme han her litt først, og så skal jeg legge den i vugga si, så kan jeg fortsette historien senere. Ok. Jeg er tilbake. Matteo har fått mat, og han har fått ny bleie. Og nå er han lagt opp i vugga si, og jeg tror han søv. Jeg håper han søv. Hva var det jeg snakket om i stad før jeg måtte avbryte? Jeg skrev en liten kort fødselshistorie på My Story på Instagram. Dere kan gå inn på Instagramen min og lese den hvis dere vil. Eller, ja. Jeg kommer til å fortelle hele historien her, så dere trenger kanskje ikke å gjøre det. Men jeg tenker bare å bruke den som en litt sånn utgangspunkt, fordi jeg husker ikke absolutt alt som skjedde. Så jeg tenker å bruke det som en slags stikk. Ord. Kanskje jeg kommer på flere ting og sånn her underveis. Så, som de aller fleste vet, så gikk vannet mitt i uke 29 pluss 4, tror jeg. Det startet med at jeg fikk ikke sove på natta. Jeg trodde jeg måtte på do, så jeg bare gikk opp og gikk på do, og så kom det ingenting ut. Så jeg var litt sånn, rart. Men jeg tenkte ikke så mye over det, så da gikk jeg bare og satt meg her på sofaen. Og så kjente jeg bare at det rann i trusa, skulle du si. Det bare rann på sofaen, og jeg trodde jeg hadde tisset meg ut. Så jeg gikk på badet for å liksom gå på do og skifte klær. Og splash på gulvet, rann det fostervann, og vannet mitt hadde gått. Så da måtte jeg vekk Bendik, og så kom ambulansen og hentet meg. Og så dro vi da til Drammen sykehus, der jeg har vært innlagt i litt over en uke. Men så fikk vi lov til å dra hjem på permisjon. Det høres litt rart ut. Ja, vi fikk lov til å dra hjem på permisjon, men vi fikk ikke lov til å dra helt hjem, fordi at Kongsberg, det er 40 minutter unna Drammen sykehus, og de ville ikke ha oss mer enn 30-35 minutter unna sykehuset. Så vi dro til foreldrene til Bendik, altså svigerforeldrene mine, og der bodde vi i, ja, 3 uker, og så måtte vi på sånn jevnlig kontroll 2 ganger i uka på sykehuset, på grunn av at ja, vannet mitt hadde gått, og jeg kunne få infeksjon. Når vannet har gått, så skal man ikke gå så lenge uten å føde, fordi at, ja, man kan få infeksjon og masse komplikasjoner som kan skade både deg og barnet. Så jeg fikk en dato for igangsettelse av fødselen, og det var da i uke 34. Og siste uka før jeg ble satt i gang, så begynte jeg å bli litt dårlig. Jeg ble kvalm, jeg blødde litt. Jeg fikk skikkelig hevelse i føttene mine. Jeg fikk mest hevelse i venstre fot. Så venstre foten min var seriøst feit. Pluss at når jeg var på kontroll dagen før jeg skulle bli satt i gang, så fant de ut at jeg hadde ganske høyt blodtrykk. Og jeg foreslo at kanskje jeg har svangerskapsforgiftning. Men siden jeg ikke hadde noe protein i urinet mitt, så sa de bare at nei, du har ikke svangerskapsforgiftning. Du er sikkert bare nervøs for fødselen. Som jeg egentlig ikke var engang. Jeg var liksom klar til å føde. Jeg var ikke nervøs i det hele tatt, liksom. Jeg var klar til å få det unnagjort. Så da gikk de med det, og det var ingenting jeg kunne si. Som er jævlig irriterende, fordi det visste seg at jeg faktisk hadde svangerskapsforgiftning, men de bare sa at jeg ikke hadde, fordi at jeg var nervøs på fødselen. Så på den fredagen, da jeg var i uke 34, så ble jeg satt i gang med et ballongkateter. Og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det engang, men det er liksom en ballong. Jeg vet ikke om det faktisk er en ballong eller ikke, for jeg har ikke liksom sett det noe ordentlig. De bare liksom satt den inn i kjeden min. Jeg klarer ikke å forklare det, men i alle fall, det er et ballongkateter som skal inn i kjeden, og så skal den liksom dette ut av seg selv. Jeg vet ikke om jeg forklarer det rett engang. Dere får bare google ballongkateter og lese det på Google, for jeg får ikke til å forklare det, liksom. Det skal i alle fall inn i kjeden, og så skal det dette ut av seg selv. Det er ikke alltid at det gjør det, og det gjorde det ikke til meg. Pluss at jeg begynte å blø skikkelig med en gang etter de hadde suttet den inn, så rann det bare blod ut av meg, liksom. Og jeg bare, oh shit, hva er det her for noe, liksom, dør jeg. Og jeg ble jo selvfølgelig redd, så jeg ringte jo på og bare spurte hva det her var for noe. Og de sa at det var vanlig at man kunne blø litt, men jeg synes jeg blødde veldig mye. Og etter hvert så sluttet det å blø litt, eller det begynte å blø mye
mindre, så jeg var sånn, ok, greit, liksom. Og mens jeg hadde det her ballongkatheteret, så fikk jeg en sånn yogaball som jeg skulle humpe på for å få prosessen til å gå litt fortere. Men det gikk ikke fortere med ballongen. Og som sagt, den datt ikke ut, så jeg hadde den på hele fredagen. Og så var det en lege som tok den ut på lørdagen. Men jeg fikk jo litt mensenmuringer med den ballongen, men det var liksom ikke nok til å ordne en åpning. Så etter de hadde tatt ut den her ballongkatheteret, så skulle jeg starte på noe som heter modningspiller. Modningspiller skal hjelpe til å modne livmorhalsen og stimulere til sammentrekninger og rier. Og jeg hadde rier av og på hele lørdagen, men de var ganske uregelmessig, og det var ikke så vondt. Noen ganger var det veldig hippie, av og til var det ingenting i det hele tatt. Men etter 5 sånne her modningspiller, jeg tok 2 stykker samtidig på slutten liksom, så begynte riene å ta seg opp. De ble hippie, og de gjorde dritvondt. Dere aner ikke. I starten så funket det å ligge med sånn varmepute både på ryggen og magen, og sånn kroppstens på ryggen. Jeg vet ikke om dere vet hva kroppstens er, men det er sånn, jeg vet ikke, det er sånn maskin-type ting som skal på en måte gi deg støt i ryggen for å på en måte distrahere smerten til et annet sted på kroppen. Hvis dere skjønner hva jeg mener, jeg føler jeg forklarer ting ganske dårlig. Dere er bare nødt til å google det der. Men i alle fall, det er en sånn maskin med sånn ledninger som blir festet på ryggen, forskjellige steder på ryggen, for å på en måte distrahere smerten et annet sted enn der den er, hvis dere skjønner hva jeg mener. Den skal liksom gi deg litt støt. Og det funket i starten med sånn her kroppstens, men etter hvert så ble smerten for mye. Så ja, dere kan bare se for dere hvor vondt det gjorde. Det er faktisk å forklare det. Så jeg har glemt litt av smerten. Det eneste jeg husker er at det gjorde fitte vondt. Og at jeg hylet og skrek. Jeg kan ikke forklare det engang. Jeg kan ikke forklare smerten. Dere må bare oppleve det selv. Og jeg husker det eneste jeg ville bare gjøre var å sove. Fordi jeg hadde ikke sovet i flere dager før. Så se for dere ha vondt, short on sleep. Og alt det der sammen, samtidig. Dere aner ikke hvor ille det var, liksom. Jeg ville sove, men jeg klarte ikke å sove fordi smerten var for mye. Og seriøst, jeg ville bare dø, liksom. Jeg tror jeg ba noen om å avlive meg. Så jeg ble liksom bare mer og mer utslitt etter som timene gikk, og det gjorde bare liksom mer og mer vondt etter som tida gikk. Og så etter hvert så spurte jeg da om smertestillende. Jeg måtte bare få bort smerten. Det var liksom helt utholdelig. Det måtte bare bort liksom. Og i starten så nekta de meg å gi meg smertestillende eller epidural i frykt om at de her riene skulle gi seg. Fordi som sagt så hadde riene vært av og på hele lørdagen. Og så i tillegg så kan du heller ikke få epidural før du har 4 cm åpning. Og som sagt, jeg hadde bare 1 cm på den tida, så jeg kunne ikke få epidural. Men etter en stund så fikk jeg endelig smertestillende. De ga meg en sånn her tablett først. Den funket ikke. Og så litt senere så fikk jeg en morfinsprøyte. Den funket heller ikke. Jeg angrer litt for at jeg spurte om denne morfinsprøyta, fordi at da hadde jeg fått så mye smertestillende at det påvirket Matteo i magen. Alt jeg får i meg, får jo han også i seg. Så han fikk så mye smertestillende gjennom meg at han ble helt slapp. Og ja, vi kjente det. Så når jeg hadde fått 3 cm åpning, så sa jeg meg at jeg endelig kunne få epidural, siden det gjorde så vondt. Men Gud. Det var så irriterende seg, fordi at, ok, de hadde noen leger på huset som kunne sette inn epiduralen, fordi det er ikke alle leger tydeligvis som kan sette inn epidural. Og de var opptatt med noen andre pasienter, så når jeg kunne få epidural, så brukte de kanskje over en time på å gi meg den, fordi de var opptatt med andre pasienter. Jeg skjønner at det er andre som trenger hjelp, men jeg var seriøst i smerte. Jeg ville dø. Jeg ba om keisersnitt, fordi jeg klarte ikke det her noe mer. Jeg trygla og ba og skrek om keisersnitt. Og jeg er så glad at de ikke hørte på meg, fordi at jeg tror jeg hadde angret skikkelig på det senere. Men de brukte 100 år på å få en lege til å komme inn og gi meg denne epiduralen. Pluss at når de først skulle gi meg denne epiduralen, så stakk hudere legen epiduralen feil. Sånn 10 ganger liksom, sikkert mer enn 10 ganger. Hun stakk en feil så mange ganger at de måtte få inn en annen lege som kunne sette inn epidural og gi meg epidural. Det var så irriterende. Og så når jeg er i smerte, så liker jeg ikke å bli tatt på. Det er noe rart med meg. Når jeg har skadet meg, eller er i skikkelig smerte,
ikke ta på meg. Ikke ta på meg. Jeg blir bare sint. Og hun jordmora som tok imot Matteo, hun drev liksom og tok på meg hele tiden, strøyk på meg. Og jeg blir så sint. Jeg bare ikke ta på meg. Ikke ta på meg. Hun syntes sikkert jeg var verdens største bitch, liksom. Men jeg bare hater å bli tatt på. Bendik fikk heller ikke ta på meg. Han fikk heller ikke røre meg. Han bare satt i et hjørne og bare så på og ikke sa noe. Fordi at han vet at hvis han sier noe, så blir jeg sur. Hvis han ikke sier noe, så blir jeg sur. Hvis han tar på meg, blir jeg sur. Hvis han ikke tar på meg, blir jeg sur. Og jeg synes så synd på ham, fordi han så jo så hjelpesløs ut, for han kunne jo ikke hjelpe meg. Det var basically ingen som kunne hjelpe meg egentlig, liksom. Men etter at jeg hadde fått den her epiduralen, så ble jeg endelig rolig. Det var som om jeg hadde tatt dop, liksom. Du lammer jo en del av kroppen din, så det føltes veldig godt. Og ja, jeg følte meg helt sånn dopa ned. Det var så godt, og jeg klarte endelig å sove litt, som var deilig. Jeg fikk høre at jeg sovna av i 10-15 minutter, og så våkna jeg av at jeg skjønte at jeg måtte press. Og så sa jeg jo det da, at det føltes ut som at jeg måtte press. Så sjekket hun jordmora åpningen min, og da var jeg på 9,5 centimeter, og hodet var på vei ut. Og hun bare, oh shit, du må presse han ut nå, liksom, han er på vei ut. Og jeg var jo helt dopa ned og fornøyd med livet, så jeg bare, nei, jeg vil sove litt til. Og hun bare, du må presse, girl, nei, du kan ikke sove litt til, liksom. Hun sa ikke det på den måten, men liksom, hun sa basically at jeg måtte presse. Så da bare begynte vi å presse, da. Og jeg presset i cirka 25 minutter før han var ut. Og han kom 02.41. Han veide 3033 gram og var 47,5 centimeter lang. Og her kommer den triste delen som jeg ikke har fortalt til noen enda. Når han ble født, så gråt han ikke. Fordi som regel, når babyer blir født, så griner de. Men Matteo grein ikke. Han var helt slapp. Beina hans og hendene hans bare dinglet, og hodet bare lå ned sånn her. Fordi at jeg hadde fått så mye smertestillende, at det hadde påvirket han, at han slutta å puste. Så han lå bare sånn med hodet ned, og han grein ikke eller noe. Og de strøyk på han og slo han litt i ryggen. Det var egentlig bare traumatisk, egentlig, for meg. Det første jeg sa var, leve han. Fordi at han pustet ikke, han grein ikke, han laget ikke en lyd, han våkna ikke når de slo han på ryggen og strøk han på ryggen. Og jeg bare tenkte sånn, å nei, å nei, å nei, å nei, nå har jeg fått en død unge, liksom. Ja, det var seriøst det første jeg tenkte, nei, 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 han er død. Jeg husker jeg spurte flere ganger, leve han, og de bare, ja da. Men du kunne liksom se på dem at de var ikke sikre selv, og de måtte liksom kjappe seg og bare kutte navlestrenga. Bendik fikk ikke kutte navlestrenga, og løp ut med han til et annet rom. Bendik fikk heldigvis lov til å være med. Jeg fikk ikke lov til å være med fordi jeg hadde nettopp født og sånn der, og hadde mistet så mye blod, jeg måtte sy, så jeg fikk ikke lov til å være med, og jeg fikk ikke ha han på brystet. Og så hadde de koblet han til på en sånn maskin som skulle hjelpe han med å puste. Og heldigvis så begynte han å puste. Og han var ikke så lenge på den maskinen før han klarte å puste selv. Så jeg vil si at jeg var veldig, veldig heldig i denne situasjonen. Jeg vet ikke hva jeg hadde gjort engang hvis han hadde dødd der. Jeg vet ikke hva jeg hadde gjort. Jeg må bare tenke på at det gikk bra, og ikke tenke på det som kunne ha skjedd, men jeg må tenke på det som skjedde, og at det gikk bra, og alt gikk fint. Og så, i ettertid, så fikk jeg vite at, jo, jeg hadde svangerskapsforgiftning, og jeg hadde infeksjon, og det påvirket både meg og Matteo når han var i magen. Men det går noe bra med oss begge. Som sagt, jeg mistet veldig mye blod under fødselen, og måtte få blod overført til meg gjennom sånn veneflon i hånda mi. Og så, etterpå, fikk jeg også masse antibiotika, fordi som sagt, jeg hadde infeksjon. De dagene etter fødselen så følte jeg meg ganske dårlig i kroppen. Jeg var øm, det gjorde vondt å gå, det gjorde vondt å stå, det gjorde vondt i ryggen, det gjorde vondt i kutskinnen min, det gjorde vondt overalt, basically. Jeg blødde en del, men jeg har sluttet å blø nå. Og så var vi da innlagt på denne nyfødt intensive avdelingen i 10 dager, før vi endelig fikk lov til å dra hjem. Så nå er jeg hjem, og vi prøver å komme inn i våre nye rutiner. Og ja, jeg føler vi har klart det ganske fint, egentlig. Men da har jeg egentlig ikke noe mer å si. Jeg tror jeg har fått med det meste. Hvis du likte videoen her, og vil at jeg skal lage flere videoer, så ikke glem å like og abonner nedenfor. Og så ses vi i neste video. Ha det bra! Vinkelen her var ikke så smigrende. Det er Bendik.
Okay. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. Og velkommen tilbake til at jeg skal føde, basically. Jeg på sykehuset akkurat nå, som dere sikkert ser. Akkurat nå så driver vi og tar CTG på magen min, og måler hjerterytmen til lille babyen min. Og nå kan jeg faktisk avsløre navnet, fordi at videoen her ut etter at jeg har føda. Og navnet til babyen min Matteo. Ikke sant? Ja. Ja. Det er sant. Det er sant. Og ja, det var navnet. Nå kan folk slutte å plage meg. Ja. Jeg kan legge den her. Nei, det går ikke greie. Nå. Jeg må fokusere litt selv, fordi jeg må ta og trykke på knappen her hver gang han sparker. Så da kan jeg ikke bare holde kamera samtidig, eller så. Jeg driver og raper hele tiden. Hittil er formen grei. Jeg er litt sånn i dårlig humør, men det er for at jeg har sovet lite, og så har jeg litt hodepine, og det er også for at jeg sover lite. Fordi jeg har drevet og gått på do 10.000 ganger i natt. Og det er fordi at hodet til Matteo, eller kroppen til Matteo, presser ned så gærlig på blæra mi. Og jeg driver og dør, basically. Så, nei da. Men ja, det er veldig ubehagelig at jeg må på do hele tiden. Så jeg har nesten ikke sovet. Jeg har ikke sovet på flere dager, føles det ut som. Så det skal bli godt å få han ut. Herregud, den er så klein. Facebook-mamma. Ja. Nei. Ok, alle sammen. Nå er klokka 10.40. Dere ser det ikke, for at mobilen min er stygg. Anyways, nå er klokka 10.40. Vi har nettopp vært og suttet inn ballong hos legen på sykehuset her nå. Og jeg begynte å blø bittelitt. Og så gikk vi bare sånn tilbake på rommet etter de har suttet inn ballongen og sånn her. Og så skulle jeg bare sette meg ned på senga. Og så bare rann det masse blod ut av meg. Jeg tenker ikke å vise dere det, fordi at, ja, jeg vet at det er noen folk som er sensitive til blod og sånn. Pluss at det bare er egentlig jævlig ekkelt. Så jeg tenker ikke å vise dere det, men det er liksom... Ja, ok. Hei! Hei. Er dere klare til å flytte over nå? Ja, det er vi. Jeg kan oppdatere. Vi har byttet lokasjon. Vi byttet fra et annet rom til dette rommet. Og det jeg snakket om var at jeg begynte å blø. Og så stilte jeg meg opp, og så bare blødde jeg mer, og det bare rann på gulvet. Så vi ringte på den knappen som man skal trykke på når man trenger hjelp og sånn. Så kom det jordmor, og hun hjalp meg å vaske gulvet, og ja, ta på meg bind, og ga meg en ny truse, og hjalp meg å skifte klær, og ja. Anyways, jeg har begynt å få litt mensensmerter. De begynner å ta seg opp litt. Det gjør ikke sånn kjempevondt enda, men det er ikke akkurat behagelig heller. Jeg har aldri hatt noen sånn skikkelig vonde mensensmerter som før jeg ble gravid. Så det kan være derfor jeg ikke synes det gjør så vondt. Fordi at min mensen er ganske snill med meg. Men jeg kjenner at det er litt vondere enn normalt. Liksom, det er vanskelig å forklare. Ja, det var ikke noe vondt å sette inn ballongen, men det var ikke noe behagelig heller. Det var bare sånn... Bare ubehagelig, egentlig. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Det var liksom... Det var utholdelig, men det var liksom ikke kjempegodt heller, ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Akkurat nå har jeg det litt vondt, så jeg føler jeg bare babler og snakker masse randomt, for jeg har det veldig vondt og sånn her. Eller ikke veldig vondt, men jeg vet ikke. Jeg har det vondt i hvert fall. Så jeg bare føler jeg snakker gibberish og sånn. Dere får bare holde ut med meg. Men jeg kjenner absolutt at det begynner å ta seg opp nå. Så det er ikke så veldig digg. Vi har suttet på CTG igjen. For å se hvordan Matteo reagerer eller responderer til at jeg begynte å blø og sånn. Og så skal hun sjekke hvor mye jeg blør. Jevnlig for å se om det er noe farlig eller ikke. Men hittil så blødde jeg normalt, så det er jo bra.
Men ingen hadde advart meg om at man kom til å blø etter at man hadde satt inn ballongen. Så jeg ble jo helt sjokka. Jeg trodde det var noe galt som hadde skjedd, eller at babyen min drev og døde, eller noe, jeg vet ikke. Men ja, heldigvis skulle det være litt normalt i hvert fall, så ja. Da snakkes vi når jeg har noe mer oppdatering. Hei, ja. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Hva gjør du? Jeg prøver å få i gang Ria. Ah, ja. Så gøy? Nei. Nei? Jo, litt. Litt gøy? Ja. Jeg synes du er flinke. Takk. Ah, ser ikke ut. Ok, update. Klokka er snart 9:30. Jeg ligger her med intense ria. Det gjør så vondt. Jeg har lyst til å skrike. Jeg trodde prosessen her kom til å gå fort. Jeg trodde siden at jeg har allerede hatt vannavgang og avkortet livmorhals, så trodde jeg at jeg kom til å føde ganske fort etter at de har satt inn ballongen. Men ballongen har enda ikke falt ut. Og ja, det gjør dritvondt. Og jeg tror alt det her startet fordi at jeg drev og humpa på den medisinballen. Og da fikk jeg liksom i gang rian. Og nå har det bare tatt seg opp skikkelig. Det gjør kjempevondt, og alt bare irriterer meg. Ja, jeg blir bare sur når folk prater til meg, eller når folk sender meg meldinger og sånn. Så blir jeg bare sint og irritert, for jeg har det så vondt. Og det virker ikke som folk skjønner det, og folk maser, og jeg bare er så lei. Det er ikke bare å føde. Folk må ta hensyn. Og jeg bare synes at folk er veldig irriterende nå. Og alt jeg trenger er å puste. Jeg trenger ikke at folk bombarderer meg med meldinger. Men ja, det her skjønner jo folk når de skal føde selv en dag i livet, hvis de skal ha barn. Men ja, det gjør i hvert fall jævlig vondt. Jeg tenkte bare jeg skulle stikke innom og si det. Ja. Jeg vet ikke om jeg kommer til å føde i dag eller ikke. Det spørs om ballongen faller ut eller ikke. Fordi den kan dette ut i morgen også, eller så kommer de til å fjerne den. Så vi får se. Jeg håper den dette ut i dag eller i natt. Men hittil har den ikke dødd ut. Så ja.